Hei, jeg heter Siri Mohammad Ro, og jeg er en av forfatterne på engelsk 8-10 fra Cappelen Damm. Til daglig så jobber jeg som universitetslektor på Oslo Met på lærerutdanningen, og der underviser jeg studenter i engelsk. Før vi går i gang med dette webinaret, så kunne vi tenke oss å si litt om viktigheten av det å bruke lærebøker. Vi vet at skolene står i mange valg om dagen, og vi tenker at det kan være lurt å si noe om hvorfor man skal bruke et læreverk. Vi tenker at et godt gjennomtenkt læreverk fungerer som en god rød tråd i undervisningen. Det sikrer systematikk, det sikrer progresjon i språkopplæringen, og gjennom dette så sikrer man også den dybdelæringen man nå snakker mye om. Et godt læreverk vil også hjelpe lærerne å bygge gode stillaser rundt elevene sine. Oppgavene er gjennomtenkte og gjennomarbeidede, og det vil hjelpe elever som sliter med å komme fort i gang, for eksempel. Det vil også hjelpe elever som er flinke til å fort kunne gå videre. Med det sagt så ønsker vi nå å presentere vårt læreverk, engelsk 8-10 fra Cappelen Damm. Hei, jeg heter Tone Madsen og er en av forfatterne på Cappelen Damms engelskverk engelsk 8-10. Til daglig jobber jeg som skoleleder ved en ungdomsskole i Oslo. Før vi skal gå inn og se på hvordan dere kan jobbe med et kapittel i engelsk 10, skal jeg si noe om verkets komponenter. Når du har valgt engelsk 8-10, får du en students book og en teachers book. De finnes både i papirversjon og som digitale bøker i form av unibok og brettbok. Teachers book er en utvidet versjon av elevboka. Den har nøyaktig samme visning av alle sidene som elevboka, men i margene får læreren oversikt over kompetansemål, som et spesifikt kapittel dekker hvilket tverrfaglig tema det jobbes med, forslag til underveisvurdering, både skriftlig og muntlig, forslag til lesestopp, during reading, after reading, i tillegg til flere tips og ulike aktiviteter som man kan velge å benytte med sin elevgruppe. I den digitale lærerressursen finner du tavlebøkene til students book, innspilt lyd til alle lesetekstene, ressurser til lesing og skriving, forslag til årsplan, kapittelprøver, lyttetekster, filmer og ekstra lyttetekster med oppgaver. Også finner du nyttige lenker og faglig bakgrunnsstoff. Students book har 5 kapitler og en oppslagsdel som heter reference section. Hvert kapittel har 6 tekster i ulike sjangre med tilhørende oppgaver som er stilasert på ulike måter. I tillegg finnes det en lettlest tekst og en tekst som er beregnet på elever som trenger en ekstra utfordring. Forslag til muntlig fordypning er tilknyttet 2 av kapitlene. I slutten av hvert kapittel får du oppgaver som oppsummerer målet for kapitlet, og den heter Test Yourself. På dette webinaret har vi valgt å vise dere kapittel 3, som heter Democracy and Citizenship, for å vise hvordan man kan utvikle elevens kompetanse i engelsk med å jobbe systematisk med ulike typer tekster som belyser temaet på flere måter. Å kunne løse oppgaver med ulik grad av støtte, med fokus på de grunnleggende ferdighetene, og reflektere over egen læring i prosessen. Dette oppslaget er hentet fra lærerens bok. Læreren kan se kompetansemålene som kapittelet dekker, i tillegg til hvilket tverrfaglig tema kapittelet belyser. Lærerens bok er fylt med ulike kategorier som ligger i margene. I dette oppslaget ser du kategorien Background, som gir mer info om tema. Suggestions, som gir læreren didaktiske tips og ekstra oppgaver som læreren kan velge å bruke. En annen kategori som kan opptre i boka er scaffolding, som gir ekstra forslag til stillasbygging for eleven. Vi har mange ulike bilder i bøkene våre. Disse bruker vi aktivt. I dette oppslaget finner du flere spørsmål til bilder i margen under kategorien Discussing Images. Dette kan være en god starter for elevene før man går videre inn i tema, i tillegg til de 3 spørsmålene som er tilknyttet bildet nederst på siden. Hvert kapittel har en kort introduksjonstekst som forteller elevene kort om tema. I tillegg har hvert kapittel fokusområder og et språk- og grammatikkfokus. Alle disse elementene har som formål å ta elevene med inn i tema, fortelle elevene hva de skal lære i dette kapittelet, og allerede her starte med å øve på muntlige og skriftlige ferdigheter. Ved siden av meg nå så ser dere oppslaget som alle kapitlet starter med, nemlig Focus Words. Tanken bak Focus Words er at elevene skal få muligheten til å se og jobbe med ord som vil gå igjen i kapittelet, og som igjen vil hjelpe dem i skrivingen av modellteksten som jeg nevnte i stad.
Tanken er både at elevene skal møte disse ordene før de opplever dem som hindringer i tekst, og dermed oppleve mestring. Men i tillegg så ønsker vi at elevene skal lære seg strategier for ordlæring. Dette kapitlet starter alltid med focus words, og den første oppgaven er alltid at elevene skal se ord i kontekst, og ut fra konteksten prøve å forstå ordet. Deretter skal elevene bruke det i egen språklæring og i egen produksjon. Men så har vi også en del andre oppgaver som går på å lage graphic organizers, andre måter å jobbe med ordlæring på, som gjør at elevene senere kan hente fram disse strategiene når de selv står på egne ben og skal lære seg ulike ord og uttrykk. I noen av kapitlene så er det enkeltord, i andre kapitler kan det være mer idiomatiske uttrykk for eksempel. Det er helt knyttet opp til både modellteksten i kapitlet og annen tematikk kapitlet tar for seg. Denne teksten handler om FNs menneskerettigheter. Til denne teksten og alle andre tekster ligger det en førelesningsoppgave som har som formål å sette i gang elevenes tankeprosesser om tema og teksten de skal inn i. Målet her er at alle elevene skal mestre en førelesningsoppgave, enten alene eller sammen med andre. I alle tekster vil det være gloser i margen. Glosene er plassert i direkte tilknytning til der ordene opptrer i teksten. Av lærere som bruker engelsk 8-10 får vi gode tilbakemeldinger på at oppgaven er godt og klart formulert med nok støtte, slik at elevene har gode forutsetninger for å løse oppgavene på egen hånd eller sammen med medelever uten for mye hjelp fra læreren. Oppgavene til hver tekst er delt inn i understanding, talking, grammar og writing. I oppgaver om understanding øver elevene på å forstå teksten, ord og uttrykk som er brukt. Talking-oppgavene øver muntlige ferdigheter, og writing-oppgavene gir elevene muligheter til å uttrykke seg skriftlig om teksten de har lest og om temaet for øvrig. I grammatikkoppgavene øver elevene på det som er fokus for kapitlet. I dette kapitlet er det hjelpeverb. Å vurdere elevens faglige utvikling er noe læreren skal gjøre hele tiden. Vi skal lete etter elevens kompetanse og gi tilbakemeldinger og fremovermeldinger om hva som skal være elevenes neste skritt i sin faglige utvikling. I tillegg til å legge opp til litt større muntlige og skriftlige oppgaver, har vi også et stort fokus på at læreren kan vurdere elevens kompetanse innenfor litt mindre oppgaver. I en av talking-oppgavene som er tilknyttet denne teksten, skal elevene lage en plakat og presentere den. I margen får læreren forslag om at denne oppgaven kan vurderes ut fra gitte kriterier. Vi tror at man i tillegg til å finne spennende temaer for elevene å jobbe med, trenger å sette fokus på hva det språklige utbyttet for perioden er. Dette er jo for å sikre at man ikke bare underviser samfunnsfag på engelsk, men faktisk fokuserer på engelsk som språkfag. I hvert kapittel vil dere finne en modelltekst som skal være modell for elevens egen skriving. Vi vet at det kan være veldig vanskelig å finne ute på nettet, da de tekstene som foreligger der ofte er skrevet for engelskspråklige elever, og dermed er ganske uoppnåelig for våre elever å få til. Derfor dekker vi mange forskjellige teksttyper i bøkene, og vet at dersom elevene lærer seg til å jobbe systematisk med skriving gjennom ungdomsskolen, så vil de også mestre mer. Ulike modelltekster trener ulike ferdigheter. I dette kapitlet så er teksttypen man jobber med en discussion piece. Det vil si at man gjennom hele kapitlet, gjennom arbeid med ulike typer tekster, trener ferdigheter som kommer til nytte når de skal skrive en discussion piece selv. Det kan være å lage eller gjenkjenne argumenter. Det kan være hvordan man bygger opp en tekst, hvordan man skriver en god innledning, eller det kan være å jobbe med tekstbindingsord som er nyttig for den teksttypen de skal skrive. I en discussion piece for eksempel, så er det viktig å kunne se ulike sider av en sak, og dermed er tekstbinding som on one hand, on the other hand, eksempler på viktige tekstbindingsord man bør mestre. På slutten av modelltekstdelen i boken vil dere finne det vi kaller et skriveoppslag. Her tar vi eleven systematisk gjennom skriving av en modelltekst fra A til Å. De lærer å brainstorme ideer og sortere tanker slik at teksten får en god struktur. De blir oppfordret til å vurdere hverandre og seg selv med et metaperspektiv, og du som lærer får tips til hvordan du kan drive vurdering av elevene, både i prosess og til slutt. I den digitale lærerressursen vil læreren kunne finne en analyse av modellteksten. Den viser tydelig sjangerspesifikke tekst, slik som oppbygging av tekst, hvordan tekstbinding fungerer i praksis, og hva som er gode innledninger, setninger til avsnitt. I tillegg finner dere tomme skriverammer og med setningsstartere. Disse kan elevene benytte seg av i egen skriving. Vi har tro på at elever som bruker god tid på planleggingen av teksten sin, får til både bedre innhold og struktur på disse. I engelsk 8-10
vil du finne en god variasjon av teksttyper som belyser temaene. Den neste teksten jeg ønsker å vise dere er et utdrag fra Margaret Atwoods roman The Handmaid's Tale, som beskriver et dystopisk samfunn. Denne teksten kan være kjent for elevene fordi denne romanen er laget om til en serie. Vi ønsker å være aktuelle i valg av tekster og utdrag fordi det kan være med på å skape motivasjon for lesing. Som nevnt tidligere, så er læreren mulighet til å ta med seg nyttige tips og ekstra oppgaver som finnes i margene inn i undervisningen. Jeg ønsker å understreke bruken av spørsmålene som står i margene underveis, som er direkte knyttet til teksten. Det gir en mulighet for å stoppe opp, slik at man sikrer at alle elevene er med i handlingsforløpet, og at elevene forstår teksten. Lesestopp gir også en mulighet for oppklaringer underveis. I flere av tekstene våre har vi valgt å strekke under enkelte setninger eller lengre sekvenser i teksten. Dette er noe læreren kun ser i lærerens bok. Dette er et tips til læreren om at her er det fint å si noe om uttrykk som opptrer i teksten, eller en beskrivelse som henger sammen med spørsmålet i margen. I hvert kapittel vil du finne en easy read og en further reading. Easy read er en kortere tekst. Den har et enklere vokabular, en utvidet losebank og oppgaver som er enklere å løse med enda mer støtte, som for eksempel setningsstartere, slik at elevene har gode forutsetninger for å forstå og mestre oppgavene. En further reading-tekst er en mer utfordrende tekst. Den har ekstra informasjon om tema, et utvidet vokabular i tillegg til lengre og komplekse setninger. Oppgavene krever bruk av flere strategier til abstrakt og kritisk tenkning. På slutten av hvert kapittel kan elevene reflektere over egen læringsprosess ved å svare på spørsmålene i Test Yourself. Spørsmålene tester kapitlets main targets. Dette gir en god mulighet til å snakke med elevene om deres kompetanse og videre utvikling i faget. Her er det mulighet for å kunne gi elevene konstruktive tilbakemeldinger og fremovermeldinger. I engelsk 8-10 legger vi mye vekt på muntlige ferdigheter. Vi vet at elevene får mye input av engelsk utenfor skolen, og tenker at man i klasserommet bør fokusere på mye produksjon av språket. Derfor har vi muntlige oppgaver til alle tekster i boken, der elevene skal få øve seg på ulike muntlige ferdigheter. Men i tillegg så har vi i hver bok to større oppgaver til muntlig fordypning. Det dere ser her, det er et eksempel på et muntlig fordypningsprosjekt i engelsk 10. Her skal elevene kartlegge sin egen språkkompetanse. Vi vet at det å ha flerspråklig bakgrunn kan være en ressurs, og særlig hvis man vet hvordan å bruke den aktivt. Og gjennom disse engelskbøkene blir elevene ofte minnet på å benytte seg av de språkene de allerede kan. I dette prosjektet skal eleven lage et språkportrett. De skal tegne inn de ulike språkene i en slags Seimann-figur, og velge farger og mønster og plassering slik de tenker passer. Kanskje har de urdu i hjertet, med litt norsk rundt og et engelsk i hvert bein? Deretter skal elevene snakke om språkportrettene sine med hverandre, og drøfte ulike aspekter ved hvordan de har tilegnet seg disse språkene. Dette kan spilles inn som en podcast. Gjennom hele det muntlige prosjektet vil læreren få tips i lærerens bok til hvordan å kunne gjøre både formativ og summativ vurdering av elevene sine. Vi tenker at jo oftere man kan knytte språklæringen til egen livsverden, jo lettere er det for elevene å finne motivasjon. Når elevene knytter det de lærer til seg selv, forankres det lettere hos eleven, og vi sikrer dermed dybdelæring. Takk for at du har fulgt med på sendingen så langt. Vi fra forlaget sitter nå klare til å svare på det du måtte lure på. For å stille spørsmål, skriv først navnet ditt i tekstboksen under, og skriv så spørsmålet ditt før du trykker send.